Hjertelig velkommen tilbake til Back 9 av Valdres Open 2024. Vi har sett mye, ja, en del god kasting, litt sånn rare putter her og der, men det er jeg og du som kommenterer, Vetle, i Edvards sykefravær. Ja. Peter leder med... Ja, han leder. Ja, han leder med ganske mange kast, ja. Han leder med ganske mange kast. Ja. Vi ser at Amerika har klatret litt, og... Evald er jo on fire. Evald er rett og slett on fire. Yes, så vi skal videre på hull 10. Par 5, 218 meter. Her har du en OB nede til venstre som følger... dalen, for så vidt, eller skråningen nede der. Du vil lande cirka her. For de som kaster Tomahawk, så kan de kaste over da. For de andre så kaster de gjennom her og vil bare lande inn i gapet her en plass. Så skal det være et greit tredje kast opp til kurva her, som er beskyttet av et par trær. Men utenom OB-en i starten, så tror jeg ikke det er noe mer fare. Men her kan det jo absolutt skje mye. Vi har sett høye tapper etter her også. Det var vel her Mathias fikk Eagle, var det ikke det? Han hadde Eagle i runde 1, og hadde putt for Eagle i runde 2. Da får vi se hvordan det går her nå da. Den lander vel litt høyere, men så ut å være et ganske safe play. Ja, men det er helt ok det. Ja. Det er jo 218 meter per 5, så du trenger ikke så mange meter per kast faktisk. Stemmer det. Gunnar. Går en backhand, som... er litt mer risikabelt spill med tanke på at OB-en er på venstre sida. Ja. Men lander veldig fint der. Her kan endelig Mathias kaste en forehand i hvert fall. Det ser jo veldig greit ut det. Ja, den bossen var så vild. Den så ganske årsvild ut da. Ja. Peter. Tipper går en eller annen... Ja, rock. Rock faktisk. Legger ganske mye energi på den, som gjør at han ja, går ganske safe. Ja. Men du vil jo heller det enn OB. Absolutt. Et annet problem med å gå OB er at det er ganske mange høydemeter og langt ned, så du kan risikere å faktisk miste disken din nedi der også. Ofte. Og det vil man jo heller ikke. Nei, det er litt kjedelig. Så ut som at Fredrik gikk kanskje litt lang, eller? Ja, han gjorde det. Mens Peter kjører en forehand nedover her. Og den ligger vel greit. Det var ikke noe OB der, eller? Nei, ikke noe OB der, men det er litt små trikker derfor. Ok. Veldig grann å spille for par, så skal det være ganske greit par, men... Birdien er litt vanskelig. Birdien er vanskelig. Det er mye... mange høydemeter både oppover og nedover. Åh, se her, ja. Både oppover og nedover på den banen her. Så... gjelder jo å... treffer riktig på vinkler og alt som er. Ja, det er for mange forskjellige typer kast på den banen. Det her er jo... ja, det er... ja, litt vanskelig for catchcam å få med seg den, men jeg kan si at den landet i bunnen av bakken, så han har nok ikke noe putt, men han kan putte seg opp. Ja, det er jo en fordel. Kurva. Her må Fredrik putte seg ned. For å i hele tatt ligge i fairway, men den ruller jo nedover og mot Peter. Peter ser ut til å kanskje måtte bare pitche seg ut. Det var litt verre enn jeg husker faktisk, så det er ikke en kjempelett innspill her for heller faktisk. For det var tredje kastet, da har han mulighet for par. Ja, han har det. Dette er jo... fjerde kastet til Fredrik, og hørtes ut på blisteren som Adela Nagoya. Greit, ja, eller? Ja, ser den der. Den er solid. Meget bra. Gunnar, for purdy-innspillet her, er det ikke det? Jo. Åh, landet vel egentlig ganske greit der, men ruller litt nedover. Ja, den har en åpen putt i hvert fall. Det er smooth fra Peter. Åh, nei. Akkurat litt kort, den landet liksom på bakketoppen, så den fikk en rull der dessverre. Ser
Mathias ser jo, gjør jo dette hullet meget lett. Ja. Tar en grei birdie. Jeg føler det er egentlig det mest åpenbare hullet, som det er sånn, her er det på en måte ok å kaste tømmer eller tomhack over. Hvor, for det er mange andre hull hvor du har et ganske bra gap, men for å få eaglen, så jeg føler det er nesten er det eneste kastet. Ja, ja. Og det er en kjempefordel å ha det inne i hvert fall. Absolutt. Peter blir akkurat litt kort og får ikke den trykken inn mot kurs som trengs for å lande oppi. Nei, var jo en var ikke et dårlig forsøk i hvert fall. Nei, god putt-forsøk. Fredrik tar en OK-5-er. Par på hullet. Samme Gunnar. Det blir vel kanskje det på... Nei, det blir birdie på Mathias og bogey på Peter, eller? Det stemmer. Så... bra for de som ligger bak, men Peter må ikke ta for mange bogeys her nå før det blir alt for spennende. Yes, se her, ja. Ja, vikaren er på plass. Vikaren er på plass. Han må vise hva han er god for. Ja, vi er på hull 11, par 3, 103 meter. Valdres sitt øyhull. En veldig svær øy. Du har hele plassen på høyre side der også, som er safe. Så har du OB rundt hele her, som du ser, med de hvite stolpene. Går du OB, så er det en veldig vanskelig dropzone, som er... 30 meter foran tien til høyre der, så du vil helst lande safe her. Retningen så veldig bra ut i hvert fall. Ja. Lengden var også ganske perfekt. Meget bra. Han er 3-4 meter forkant her, og skal nok kassere inn en ny birdie her på back nine. Veldig lett å skippe ut venstre her også. Så du vil nok legge den litt bredere enn du egentlig vil for å parkere hullet. Ja, det er jo fordelen med å gå femmer også da, med tanke på Mathias' play. Den stopper der den lander, stort sett. Så Fredrik kaster breit, og det lønner seg. Den ser kanskje litt skummel ut, eller? Ja, den er småskummel. Ja. Tør ikke å legge inn breit nok der, rett og slett. Bakken beveger seg på en måte mot venstre her også, så disken vil uansett den veien. Så er det enda vanskeligere. Oh. Ja. Og der er det rett og slett dekken og OB innrette kurve. Han må på dropp. Han må på dropp dessverre, og den er tricky, men Gunnar viser hvordan han gjør det i hvert fall. Det er ikke et lett innspill her. Nei, Peter er jo meget god på disse kastene da. Ah, fy, det kan... Det er sånn 5% kraft, bare håndledd, og så bare spinn ned. Det er rett og slett megasmooth, se på. Så har vi putt for birdie her. Det kan ikke ha vært sånn kjempemange birdies på det hullet her, eller? Nei, jeg er litt usikker, skulle jeg ha hatt den statistikken her for å være, men det er jo... Det er jo et ganske simpelt kast i utgangspunktet. Ja. Så jeg tipper nok at det ble en del birdier, men... mye som kan skje da, og det... Det snittet nok ganske høyt likevel, på grunn av alle de bogene. Det var kanskje det jeg mente når... når jeg snakket om det. Det er jo et vanskelig innspill fra dropzonen. Så mye kan skje, men vi fikk jo to veldig fine innspillere da, og... Absolutt. Fredrik tar en par, som kanskje ikke er den scoren flest folk får. Med tanke på at enten går man til dropp, eller så tar man birdie. Men Petter tar i hvert fall en solid 4-er fra droppzonen. Yes. Her er vi på hull 12, par 3, 109 meter. Mange som kaster foran her også, men det er et stykke slagt mot høyre på slutten. Så en turnover backhand er nok det vanligste. Ikke noe OB her, men du har et juv. Cirka 40 meter foran 10, som du helst vil unngå å lande i. Er dette en bossen igjen, eller? Så ut til å være ganske årsbil i hvert fall. Landet litt kort der, Mathias. Ser dette hullet snittet
0,5 over par. Så fikk seg en litt lei kick til venstre der, Fredrik. Ja, landet faktisk nede i det Juve da. Og det kan vanskelig. Det, Gunnar går tilbake til den oransje disken her på forhånd. Jeg vet ikke helt hva det er. Nei, ikke heller. Landet litt kort her. Det er mange meter inn, virker det som. Ja. Peter har to bogey på rad nå, så er jeg faktisk bare fire kast. Ja. Føler Peter tar... gjør veldig riktig å ta en litt flippig disk på forehand, og får den... Forhåpentligvis denne flippen på slutten. Sånn den slutter den savanten. Men jeg får ikke nok trykk på den til at den flipper nok. Nei, så som veldig bra ut. Traffet 3 hadde nok kommet et stykke inn. Men... Den ser bra ut. Hvis den lander der, så har han vel en putt. Ja, det så ekstremt bra ut. Vanskelig derfra. Peter... Hørte gå i fra Gunnar. Ja, den var på vei. Traffet 3 og landet litt kort dessverre. Stenna. Ja, han så ikke kurva der, så han var litt overrasket av at han traff kjetting. Ja. Nære på med en DG putt replay der. Ja, det kunne blitt dagens andre faktisk. Se om Mathias kan ta en birdie her da. Starte med en turkey på back nine, det er ikke dumt, men blir litt kort der. Det er jo veldig jevnt mellom de tre andre spillerne her da. Ja, absolutt. Her teller alle kasta, og Peter går på en ny bogey her faktisk. Ja, har heldigvis råd til å gå på noen sånne, men det begynner å bli litt mange nå. Det kan, ja, kan bli spennende. Du ser... Fredrik setter paren sin, som gjør at han nå bare er tre kast bak Peter. Ja, veldig bra par fra nede der. Absolutt. Solide putt fra Mathias, som tar par. Gunnar også tar paren sin, mens Peter går på en ny bogey. Så er det videre til hull 13. Yes, hull 13. Par 4, 190 meter. Du vil kaste en straight midrange for eksempel til cirka hit. Og så har du da, de fleste kommer nok til å gå et forehand-spill. Det er vanskelig å komme langt nok inn til høyre uten en forehand til slutt her. Mange som går for et liten sånn skip med en driver. Veldig pent og ryddig hull. Veldig fint hull. Gressig fairway, ja. Det gjør det jo... Det gjør det litt finere. Vi ser en forehand her fra Mathias. Det sitter faktisk som det sjette vanskeligste hullet. Så... Ja. Det så liksom ikke så vanskelig ut, samtidig som at det var en trang fairway der. Ja, det er liksom... Den ser fin ut. Ja, er litt høyere, men... Litt kort, kanskje. Spiltes overraskende kort, det hullet er faktisk. Der har du hvordan man gjør det. Den var deilig. Ja, det må være det beste kastet på det hullet noen gang. Det så veldig, veldig, veldig bra ut. Se om Peter kan kopiere da. Det er jo sånne kast som det her han er ekspert på. Ja, treffer jo veldig fint der. Åh, lander akkurat liggende. Ja. Det er vel mer fordel å lande på venstre side her av fairway enn høyre, for da har man litt bedre vinkel inn til, absolutt, til kurva. Den ruller fint ut og har mulighet for par derfra. Ja, er OB på veien til venstre bak der også, faktisk. Så du vil ikke brenne over. Ikke tørre over. Det er vel en Firebird eller et eller annet sånt Peter kaster der. Ja. Det var vel ikke helt
helt planen er der for Peter, men lander inn til kurv og tar jo en deilig birdie her. Ja, skal gjøre det. Det er jo riktig feil å gjøre, å bomme høyre der med den bobben. Ja. Men litt tur må være lov. Fint innspill fra Mathias der også. Se om Gunnar går nok høyre her. Treffer noen greiner og lander litt kort. Skal vi se om den stopper da. Ja. Det gjør den. Kjipt selvfølgelig etter den vanvittige bra driven og sitte igjen med den putten. Men det er jo en birdie-mulighet, heldigvis. Ja. Skal vi se om man kan sette putten av. Det er en lang putt. Blir litt kort og er det nok en birdie han helst skulle hatt det her, Gunnar. Nå taper han jo kanskje et kast til Mathias her, det gjør han. Ja, veldig god start på back nine til Mathias. Ja, veldig bra. Minus 3 til 4 hull er sånn du vil ha det. Ja, det er Henrik Roppen i hvert fall i bakgrunnen. det var det, ja. Men Fredrik klarer å fokusere. Setter putten. Spiller dette hullet solid da, lead card. Ja, veldig bra. Minus 2 hvis Peter setter den. Ja. Det gjør han. Deilig med en birdie. Absolutt. Og så skal vi nå, det er bare å forberede seg på dette, Mats. Videre på et ganske spesielt hull. Ok. Veldig annerledes og kult. Oh, hei, her har vi hull 14 par 3. Kun 68 meter, men her har du jo en fairway som er 2,5 meter kanskje på det breiste. Ja. Så den her er tricky. Mange går forehand bare for å treffe gapet. En sånn veldig sånn touch forehand. Ja. Det er akkurat for langt at ja, altså Ganber hadde kanskje jump ut da. Eller putt da. Tror du ikke det? Ja, han har hørt da en solid putt. Ja. Så vi må sende han til Valrus. Ja, kanskje vi må gjøre. Ja. Ja. Jeg tror Peter her bare gønner på for å treffe gapet. Det er det han er mest sikker på. Det så bra ut det. Der var disken da. Der var disken. Landet kanskje litt lang, eller? Ja, litt lang. Litt bak seg. Så at det var mulig å kjøre en forehand spikehizer opp til venstre der. Måtte jo selvfølgelig prøve den i, på kvelden. Ja. Ja, ble liggende den disken da. Den ble liggende, ja. Ja. Var det? Det var solørdistrørende. Det var det, ja. Ja. Men den ligger i lossdisk nå, heldigvis. Og så du får den tilbake. Ja. Ja, det var bra. Så det var åpenbart ikke play da. Oi, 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 den så fin ut. Ja, det er jo akkurat det man vil gjøre. Ja, var det Berg, eller? Så sånn ut. Berg herfra. Hvis, hvis noen OGs kjenner til det. Se om Fredrik kan spille seg inn til kurva da. Ja, spilte som det tredje letteste hullet dette. Det kan gi mening det. 20% av feltet tok birdie. Og nå som vi er inne på det, så kan vi jo ta hull 11, siden du lurte seg på det i sted, Mats. Det var spiltes som det 13. vanskeligste hullet. Så 25% med birdie. Så selv om en fjerdedel hadde birdie, så var det mange som tok store tall også. Ja. God birdie fra Peter. Ja, gikk ikke så lang. Han gjorde faktisk ikke det. Og han tar inn to birdies her nå, som kommer veldig godt med. Fredrik tar jo paren mest sannsynlig. Ja, har jo økt ledelsen, men de andre har jo startet veldig solid på back nine. Og så er det jo Evald og Tom Erik da, som ligger bakke der. Så stemmer det. Skal vi faktisk om noen få sekunder få se en check-in med Evald på tredje kortet, som lå pluss 11 før denne runda. Nå ligger minus
6 på runder da, før dette her. Da er på hull 16, som er et veldig vanskelig hull. Og har en par der, det er solid. Solid. Her er vi på hull 15, par 3, 96 meter. Her er det veldig mye fare. Du har OB høyre, du har OB nedi dalen her, du har OB på veien til venstre, og OB bak. Litt OB da, egentlig. Ja, jeg tror jeg dekket det der. Ja. Men du vil nok, til beste kaster nok en fairway driver typ. Peter her kaster en eagle i hvert fall, på en flex. Går såpass høyt på speeden. Ja. Det er jo ikke så... Ja, ja, 96 meter, det er jo... Det er et stykke, men... Kanskje, ja, veldig bra kast. Med kanskje mer sånn shot-shapen som han vil ha den disken til, og ikke lengden. Han kan jo fint komme opp dit med en midrange, han. Gunnar, kanskje... Jeg vet ikke, en fiber eller noe? Ja, 16 fiber der. Så ut som det på flighten. Enda litt bedre enn Peter, faktisk. Nå har vi jo litt sol her også, til og med. Det er ikke gært. Ja, det er ikke dumt. Smeggevær, som Olav ville kalt det. Ja. Stakkes. Så ut som et layup der fra Mathias. Ja, det er jo ekstremt mye fare her, og har nok lært at kanskje det ikke er verdt det å gå for det. Ikke en thermaline her, eller... Når backen ikke er helt på plass for Mathias, så er kanskje det rett, ja. Ja, det er forståelig sant. Fredrik gikk OB høyre tidligere der, men innspillet ser bra ut. Deler opp det hun lærer veldig bra. Ja. Mathias. Kan være en grei par der. Klarer ikke å sette den birdputten der, Peter. Noe som han helst kanskje skulle hatt. Ja, han trenger det ikke å snakke på. Men nå tar jo Fredrik en bogey her nå. Ja. Og sånn sett så er det ikke krise at Peter... Men Gunnar tar en birdie da. Ja, det stemmer. Det er sant det. Og hull 16 som kommer nå etterpå, har vi samme OB-en på vei tilbake igjen, og veldig mye som kan skje der. Så du vil ha et par kast inn mot de siste hullene. Ja, solide par fra Mathias som spilte det trygt og godt. Veldig god birdie fra Gunnar. Virker som at det er en birdie som henger litt høyt. Ja, det er det. Det er faktisk kun 15% av feltet som hadde birdie. På siste, eller totalt? Ja, eller? På siste runde. Ja, i Open. Ja, i Open. Ja. Ja, ja, men det er jo ikke så mange birdie der. Nei, så har vi hull 16, par 4, 198 meter. Her har du OB-ene til høyre der nede som var på forrige hull. Går slagt nedover hele veien. Ja, OB-en følger egentlig hele veien. Nedi gruppa her ser du også der OB. Så du vil gå typ en midrange på første kastet, og så kanskje en putter på innspillet hvis du har landet fint. Går an å gå over til høyre med en svær heise med en decent straw også. Men jeg tviler kanskje på at disse gutter gjør det. Den så litt høyere ut, eller? Den er litt høyere, men den er før OB-en. Åja, oh, den er såpass langt til OB-en. Ja, den begynner liksom ved rett før kurva da. På forrige hull. Ja. Peter går en rock, ser det ut som. Ja, den er... Får faktisk en god skip der også, det hørtes ut som en... Ja, der er det noe vann og noe drit, husker jeg. Men, noe drit. Men det skal være mulig å spille seg til kurva derfor. En tømmer fra... Spilleren som jeg så nå var sponset Very Sure, like rett. Yes. Det er ikke dumt. Ja, eller om han kanskje jobber der. Kanskje han jobber der. Ja, godt mulig. Hvis det er noe sånn der vekteropplegg, så... Er ikke det noe alarmsystem? Ja, ok, kanskje. Han kunne vært vekter da. Han kunne vært vekter. Ja, stemmer det. Det var helst det jeg tenkte på. Ja. Nei, han... jeg tror faktisk det er et sånt alarmsystem, ass. Yes, interessant. Skal vi se om Gunnar klarer å komme seg ut i fairway her da.
Han var close til den open faktisk. Ja. Det er jo Gunnar som er, for alt vi vet, nærmest Peter. Det er det absolutt. Den var dessverre litt ja, litt lei kick der fra Gunnar og lander i OB dessverre. Se om Mr. Very Sure kan komme seg til kurva da. Ja, treffer de greiene der. Så en lang putt. Ja. Det der tror det må være en buss eller et eller annet sånt. Ja, det er et eller annet Discraft Die i hvert fall. Ja, det fløy veldig fint i hvert fall. Det gjorde den. Det ser kanskje ut som en buss på flighten i hvert fall. Ja, der har han en birdie putt. Det har han faktisk. Mens der ser du det. Peter ligger jo, det er casual, eller? Det er casual. Ja. Han husker han sa her at han hadde lyst til å kaste den herfra, fordi fra toppen så hadde han ingenting. Men endte opp med å kaste fra toppen likevel. Ja, han tar rett og slett bare et kort kast for å komme seg til en finere lie, men den brenner litt over. Ja, drar det litt over, men treffer heldigvis ikke noen trær eller noen ting, så har han putt der. Ja, gir seg selv en litt lang putt, men vi får se da om han setter den. Ja, godt innspill fra Gunnar. Som vel ryker på en ja, blir det bogey eller noe sånt? Ja. Putt for dobbelt, tror jeg. Det kan godt hende. Jeg har ikke helt følt med. Fredrik, god putt. Veldig solid birdie. Ja, en av de 8% av åpenspillerne som tok birdie. Det er solid, og som nå faktisk tar Gunnar litt igjen da. Hvis han tar en double bogey. Peter dessverre blir litt lav. Så får vi se om det har har noe om det har noe å si. Vi får jo som sagt, Gunnar her tar en bogey, mest sannsynlig. En dobbelt bogey, tror jeg. Dobbelt bogey, stemmer. Da er det jo stemmer. Da er det jo fem kast, da. Ja, og spillerne som er på den andre kortet bak er nok for langt bak. Ja. Her har vi hull 17, par 3, 89 meter. Vi skal ikke til den kurva der, men vi skal til den oppe på toppen der. Den hvite der, ja. Dette er et vanskelig kast. En turnover som du skal bare ha til å flate ut. Så med en bittelitt overstabil midrange, tipper jeg, er jo playet. For å få den til å flate ut på slutten. Men her var det ikke mange birdier. Det spilte faktisk som det... skal vi se... Så Fredrik her gikk jo faktisk en flippy plate. Det er fint, det går, da får du i hvert fall flighten mot høyre da. Og se her, ja. Her går vi noe spennende, vet du. Ja, det var et gap der også. Det handler liksom, når han er på treningsrunde, så ser han oppover, han ikke liksom... Ja, han har nok et litt annet syn på, ikke på livet kanskje, men på banen. På banen i hvert fall. Se, det var det faktisk det fjerde letteste hullet, mye for at 65% av feltet tok par da. Ja. Det ser ut å være et ganske sånn greit parhull, med mindre man treffer noe tidligere da. Ja, men 8% av feltet som tok birdie bare her også. Det tilsvarer 3-4 spillere eller noe, kanskje? Si det, det var... Det er litt usikker på. Vi får i hvert fall se en litt samme resultat som Peter fra Gunnar. Ja, det var dette hullet her faktisk. Peter tok dobbelt bogey på i runde 1 når han lå så bra. Oh. Han hadde en lei kick da, tror jeg, ned til venstre, så det ble vanskelig. Ja, nesten et run der fra Gunnar. Peter ser ut nå til å bare ville få den opp til kurv og ta en grep her. Ja, har nok kast nå Peter, mest sannsynlig, til å kunne ja, dra i land denne. Ja, vi får se om Fredrik setter denne. Da kan det bli småspennende. Ja, denne. Siste hullet er et hull med mye OB, og der kan allting skje i hvert fall.
Det er nesten fra Mathias, som har hatt en veldig god back nine. Ja, han har det. Hadde litt trøbbel på front nine, men er jo nå i in the mix for absolutt andreplassen. God par fra Gunnar. Ja. Yes. Da nærmer det seg hull 18, Mats. Og det er et veldig kult hull. Ser vi det? Hull 18, par 3. 87 meter. Er ikke et øyhull, men spilles nok som et øyhull. Fordi du vil gjerne kaste enten over OB-en, eller her ser vi hvordan OB-en er. Den er tight på kurva. Så de fleste kaster nok enten en forehand eller en backhand over OB-en hele veien. Det ser ut som en litt skummel green, ja. Her kan skje mye. Går du OB, så må du gå til rød 10, som på mange andre hull. Og den er rett foran der. Ja, så ikke en snill drop sånn da. Nei, du vil helst lande god her. Ja. Du har veldig mye plass til venstre da, så går du en backhand hyzer, så har du sånn som dette, ja. Så har du mye plass å lande på. Kan sette en lang putt her hvis han vil ha highlighten. Det kan han, og det trenger han også. For det er Gunnar og Fredrik som spiller om andreplassen her. Og Mathias. Faktisk. Absolutt. Mathias går en forehand med noe overstabilt. Ja, ser jo veldig bra ut. Oi. Åh, den landet OB faktisk. Ja, den går akkurat OB også. Synd. Da er nok han ute av kampen om andreplassen. Ja, han er nok det. Mens Peter går nok bare for paret, tror du ikke? Jo. Oi, det var jo... Ja, lander jo faktisk ganske bra, og... Jeg trodde den var litt oppe på grobe der, faktisk. Faktisk så var den litt nærme. Men har mulighet til å ta faktisk birdien her, Peter, hvis han vil. Ja, han kan jo ta en sjuer, med mindre de andre tar i ace. Det så kan skje, men det kommer nok mest lykke til å skje. Nei. Gunnar går høyt og breit og lander på sagt, flisa. Flisa der, ja. Da er det bra. Mens Mathias går med en berger, og den går faktisk litt straight og litt for lang faktisk. Den pusher OB-en her, men... Ja, Peter som er på vei mot sin første seier siden høsten 2020. Ikke sant? Det er... ikke når vi startet det. Ja, så siden vi begynte å spille turnering da, så har ikke Peter vunnet. Ja. Sjukt. Vet du, han kaller det Borgie Boys-forbannelsen. At hver gang han blir filmet Borgie Boys, så ja, klarer han ikke å putte eller. Ja. Men vi får håpe han bryter den i fremtiden. Nå har jeg i hvert fall brutt den... ja. Seiers... eller ikke tørken. Seiersrekka. Seierstørken. Seierstørken, det ja, kan vi kalle det. Ja. Det er rett og slett fint å se på, solid. Litt kjedelig avslutning her fra Mathias som tar en dobbelt bogey. Ja, var litt cashy spill der faktisk. Så ja, det er sant det. Der, Gunnar har med en solo andreplass. Må jo være et av de beste resultatene i hans karriere, om det, ikke det beste. Absolutt. Veldig bra. Og tar andreplassen foran Fredrik. Ja, så må vi gratulere Peter Lunde her med en fantastisk seier. Så skal vi faktisk få høre fra Petter hva han sa etter finalerunden. Okay, Petter, gratulerer som vinner av Valdres Open. Takk, takk. Litt bakgrunnsinformasjon her. Sist seier du vant var sol, snø, god jul og takk for i år i 2020. Så hvordan føles det å endelig ta en seier igjen? Ja, kjempe, kjempedigg. Det føles ut som at det er lenge siden, ja. Det var skikkelig digg å ja, vinne igjen. Vi, ja, ta en seier. Det er alltid deilig. Du, kan du ta oss gjennom
runden din. Det så bra ut tidlig. Du tok ledelsen ganske med. Du økte ledelsen med to kast. Ja. Så var det litt tettere mot foten. Hva skjedde inn i hodet da? Egentlig var full panikk i hodet. Sånn helt kaos begynner å miste på at jeg kjenner ikke igjen kroppen min. Står ikke sett på bakken og hodet er ganske rotete, så det var en kamp å komme seg gjennom midtpartiet der, og egentlig hele veien ut til slutten så var det bare å forsvare hele veien. Så var det slitsomt, men det holdt akkurat inn. Vinner av Valdres Open 2024, Petter Lunde! Det var rett og slett vinneren av Valdres Open 2024, Petter Lunde. Gratulerer så mye, og vant med fire kast foran Gunnar Hai på andreplass, og Fredrik Gustavsson tok tredjeplassen. Ja, og Evald med en kanon siste runde, og ja. Tom Erik for så vidt, og Henrik Roppen med minus 1. Heisan. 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 Det ble rett og slett topp 10, her ser vi de alle sammen, og gratulerer til arrangør Valdres Open. Absolutt. Godt arrangement virker det som. Mange gode sponsorer hadde de også. Det hadde de absolutt. Så må vi takke for at du så på denne videoen. Og må gjerne like og abonnere. Del den til kjente og kjære. Og så snakkes vi om ikke så lenge. Det gjør vi. Ha det bra. Ha det bra.